Det er Rikard her. Ja, babakken. Ja, nei, jeg er sønn til Gro. Ja, nei, jeg ringer bare for å si at at mamma er syk da. Ja. Nei, så hun kommer ikke i dag, nei. Nei, sikkert bare influensa eller et eller annet. Ja. Men det skal jeg si, vet du. Det kan jeg si. Ja. Ha det. Men jeg visste jo at du ikke var syk. Ikke sånn på ordentlig. Egentlig hadde jeg bare mest lyst til å skrike i telefonen. Hun er ikke syk, hun er fyllesyk, din dust! Altså, å være fyllesyk er jo ikke en sykdom. Hvorfor hører ikke du at jeg ljuger? Hvorfor kan ikke du ta og snakke med? Kan ikke du bare ta og forlange at du skal pelle seg på jobben? Hva sier du skal? Skal, skal, skal! Jeg sa jo ikke det. Jeg er snill gutt. Dumme snill gutt som hater pappvin, ljug og dans.